Skruehistorien i Knabenheia er kjent fra 1700-tallet, da bønder i området samlet stein med et gråglinsende stoff. Med skarpe gjenstander kunne dette skjelges eller skrapes av og selges som blyant, vogn eller ovnsmøring. I perioder håpte man at stoffet var sølv eller grafitt. Men i 1812 ble det fastslått at det var molybden, og at det derfor ikke hadde noen økonomisk verdi. Etter hvert som man fant ut at molybdenen kunne brukes til å forsterke stål, ble det interessant med industriell gruvedrift. Det var sirdølen Per Iversen Austdal som i 1885 tok initiativ til utvinning i større skala. Dette skjedde på det stedet vi i dag kaller Knaben 1. Under Første verdenskrig tok etterspørselen skikkelig av. Molybdenen ble en viktig bestanddel i krigsindustrien, og prisene steg enormt. Det gjorde at det i Knabenheia i årene 1915-1918 var hele 6 gruveselskap i drift på én gang. Det ble også åpnet molybdengruer i flere deler av landet. Men da krigen var over, tok eventyret slutt. Alle molybdengruene ble stengt. Kun ett selskap overlevde, AS Knaben Molybdengruver, som hadde åpnet Knaben. Den gruen som vi skal besøke i dag. Riktignok lå driften nede fra 1918 fram til 1923. Men fra da av gikk driften jevnt og trutt i hele 50 år. Kun avbrutt av et par streiker på 30-tallet og 2 flyangrep under 2. verdenskrig. Mange var overrasket da det i 1973 ble besluttet å stenge gruen på Knaben. Lave priser og en lav dollarkurs, samt et forholdsvis stort behov for nyinvesteringer, var de viktigste årsaker til at gruvedriften ble avsluttet. Det har ofte vært stort fokus på molybdenen sin rolle i krigsindustrien og våpenproduksjonen. Men faktisk har det etter Første verdenskrig vært mest benyttet i fremstilling av rustfritt stål. Grunnstoffet har et smeltepunkt på 2600 grader og en egenvekt på 9,8. Når gruvedriften nå har startet opp igjen, er det først og fremst med tanke på bruk i rustfritt stål og smøremidler. Gruen hadde på sine 50 år vokst seg temmelig stor. Det har vært drift ned til 19 etasje. Det vil si at gruen er ca. 280 meter dyp, og at den på det lengste er ca. 1,5 kilometer. På en omvisningsrunde er det ikke mulig, og heller ikke forsvarlig å vise alt. Mesteparten av grua er også fylt med grunnvann. Det vi skal se er slik som da grua ble forlatt i 1973, kun en del tilpasninger på grunn av omvisningen er foretatt. Ser dere at det er noen få som har hvit hjelm? Noen sikkerhetsregler må vi følge. Guiden, som har på seg hvit hjelm, skal alltid gå først. Så kommer gjestene, som skal ha på seg blå hjelm. Bakerst kommer guide nummer 2, som har på seg rød eller hvit hjelm, og hjelmene blir utdelt i heishuset. Selve omvisningen starter i gruens hovedinngang på 2. etasje, Aksel Jonsens stål. Der får vi blant annet se hovedsjakta, dynamittlageret og stålknuseren. Fra knuserommet skal vi bevege oss opp i bratt trapp til 1. etasje. Det hender at noen ønsker å snu her, og det er fullt mulig. Gi i så fall beskjed til en av guidene som følger deg ut. Men det er viktig å presisere at vi ikke skal ned igjen den samme trappa. Omvisningen fortsetter nemlig på 1. etasje, der utgangen er. Etter at runden i selve gruen er ferdig, vil det være mulig for de som ønsker det å komme helt opp i toppen av Knabens landemerke nummer 1,
heistårnet. Ikke glem å levere hjelmen tilbake der du fikk den etter at omvisningen er ferdig. Ha en god tur!